Alle snakker om bærekraft, og det klart at bærekraft vil være en fundamental driver og en veldig viktig forutsetning både for business og for samfunn fremigjennom. Men det holder ikke å pakke inn forretningsideen I grønt silkepapir. I Borgå vi veldig opptatt av å fylle dette begrepet med innhold og å levere på det. Og for oss så handler bærekraft selvsagt om mennesker og samfunn, men like selvsagt om lønnsomhet. Alle snakker også om det grønne skiftet. Og det viktig dere at ikke det grønne skiftet forblir et slags grønt ordskifte, men at det blir en lønnsom handlingsregel. I Borgård tør jeg påstå at vi som det heter I NHO-sammenheng, på jobb for en grønn fremtid. At vi lever og leverer på det grønne skiftet. Og jeg skal bruke de neste få minutterne til å prøve å underbygge den påstanden. Forretningsideen til Borgård. Vi tar tømmer. I Norge betyr det norsk gran. Og laver en serie av spesialcellulose, lignin og vanillin, I tillegg til bioetanol. Vi laver altså en palett av biomaterialer, biokemikalier og biodrivstoff. Alt dette bærekraftige alternativer til oljebaserte løsninger. Så derfor sier vi, og stolt av, at vi med på og beveger verden fra det sorte karbonet I olje til det grønne karbonet I tre. La meg kort anføre to poeng her. Veldig mye av de materialene vi omgir oss med kommer helt eller delvis ifra olje. Punkt 2. Alt som kan laves av olje kan laves av tre. Spørsmålet om det lønnsomt. Hvor grønne egentlig Borgårds løsninger og produkter? Det selvfølgelig et helt legitimt spørsmål å stille, og vi har hatt tredjeparter til å gjøre såkalt livssyklusanalyser og beregne CO2-avtrykket til våre produkter. Og her ser du tre eksempler. Lignin det største produktområdet vårt, og vi bruker det blant annet, eller kundene våre bruker det blant annet til tilsetning I betong. Og da konkurrerer vårt lignin med syntetiske alternativer, som har 7-8 ganger så høyt CO2-fotavtrykk. Vanillin, eller vaniljesmak, kommer overraskende nok for mange I all hovedsak ifra oljebasert råvare. Og denne oljebaserte råvaren har ca. 30 ganger så høyt CO2-fotavtrykk som vår trebaserte vanillin. Også vår andre generasjons bioetanol kommer veldig godt ut av det når vi sammenligner med tradisjonell diesel. Så ja, vi har bevis på at våre produkter bærekraftige. Og vi får da faktisk også anerkjennelse for dette. Sustainalytics produserer en miljørapport som skal hjelpe analytikere å gjøre bærekraftige investeringer. Og der figurerer faktisk Bitt Lille Borgård fra Norge, Lille Norge, blant de topp 10 internasjonale selskapene som gjennomfører, som det heter, unike tiltak for å imødekomme klimaendringer. Dette synes vi stas, her synes vi I celebert selskap. Verdiskapning neste stikkord. Hvis vi tar utgangspunkt I en røslig norsk gran, en sånn Trafalgar Square-type, agurkformer eller ikke, så vil vi kunne produsere 400 kilo ved til en verdi av ca. 360 kroner. Eller hvis det prosesseres det samme treet I vårt biorefineri I Sarpsborg, så vil vi kunne lave en palett av produkter som har en samlet verdi på ca. 1400 kroner. Vi får altså en verdiskapning som omtrent 4 ganger så stor I vårt biorefineri som om vi bare hadde brukt det til energi. Hvordan oppnår Borgård verdiskapning? Gjennom spesialisering og gjennom innovasjon. En viktig del, men på ingen måte hele innovasjonen, det forskningsavdelingen. Og vi har I norsk målestokk, industriell målestokk, en ganske stor forskningsavdeling, og selv internasjonalt så vi ganske unikt sammensatt. Borgård investerer, viktig å se på innovasjon som investering, ca. 5% av sin omsetning I innovasjonsarbeid. Og enda viktigere, hva kommer ut av dette? Jo, I 2015 så det 18% av omsetningen vår som kom fra nye produkter, forstått som produkter som ikke var på markedet for 5 år siden. Dette viktige måltallet har variert mellom 15-25% de siste 10 årene. Til slutt, vår ambisjon å være industri I verdensklasse. Både teknologi, innovasjon og bærekraft må være I verdensklasse. Vi der?
Delvis. Vi får anerkjennelse både nasjonalt og internasjonalt for vår forretningsidé, for vår teknologi, innovasjon og bærekraft. Det nødvendig å være så ambisiøse? Ja, vi tror at en eksportbedrift for oss må legge lista så høyt. Takk.